90% of all train passengers in Norway are transported on a V train. Their staff of more than 3,700 operate on a total of 26 train routes with 15,600 station stops every day. Customer satisfaction is closely linked to punctuality and regularity of the train services. The V Operations Centre in Oslo operates 24/7, 365 days a year, constantly monitoring the train services, utilising SIM modules in daily operations like the duty roster, logging of visits to train cockpits and issuing of access cards. Any deviation from normal operations are also logged in SIM, either automatically from the Rail Track Information System run by the Rail Administration Bane NOR, or manually logged by staff. Alle avvik fra normal togproduksjon blir loggført i SIM. Når situasjonen krever det, vil vi sende ut varsling til ressurser som bistår med å håndtere situasjonen ute. Det kan være en vakthavende trafikksikkerhetssjef eller en vakthavende driftssjef. Disse mottar en talemelding og en SMS som de kvitterer for. Da vil de også finne tiltakskort som hjelper de med å håndtere situasjonen etter de rutiner som er beskrevet. In the event that the incident requires management actions, it is registered as a new case in SIM. Crisis management is then automatically alerted and can log into SIM and take further actions. Head of Press Relations, Olga Christopher Lundeby, has been using web-based crisis management solutions since early 2000 and SIM since 2007. He is instantly alerted when operations are not running as normal. For oss som jobber med mediehåndtering tidlig informasjon viktig. Da kan vi være proaktive. Vi kan være tidlig, tydelig og tilgjengelig. Det gjør vi gjennom at alle hendelser blir logget i SIM. Da får vi tilgang på denne informasjonen tidlig. The use of SIM as a daily tool for logging of all activities also has advantages in the event of a more serious incident. Ved bruk av SIM i det daglige så gjør vi alle våre ressurser kjent med verktøyet, sånn at hvis det skulle oppstå hendelser, så har vi verktøy i fingra og slipper å bruke tid på system, men håndtere hendelse. The use of SIM daily as a tool for logging all activities is helping V stay ahead of the challenges and take a proactive approach to incident management. Gjennom forebyggende arbeid ønsker vi å redusere risikoen for at hendelser skjer. Det mye mer effektivt for oss å jobbe proaktivt enn at vi skulle ha behov for å organisere opp en stor organisasjon for å håndtere hendelsen i etterkant. The Operations Centre also uses a specially developed SIM module for ordering replacement bus services when needed. In such a situation, the operator can handle the request for transport via automated messages to bus companies. Ved driftsavvik det avgjørende med rask respons for å ivareta kundene på best mulig måte. SIM hjelper oss med rask varsling og respons fra de ressursene vi har behov for.